føles som at alt har forandret seg etter at jeg kom til Edda. Jeg føler jeg har blitt en annen. Jeg har blitt usårbar. Jeg har blitt en gud. Hva er det du tror jeg kan? Alt? Først av alt skal vi hjertelig velkommen til noen nye klassekammerater. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Ja, jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Magne, ja, han god til noen andre ting. Hva gjorde du da? Jeg var sjukt i den byen her. Setter seg i deg. Er dere klare til å bli med til helvete? Elfens reise har begynt.